fjord en gang. Viknes 10 er det største steget Viknes har tatt siden de utviklet Viknes 10-paden. De har tatt mål av seg til å utvikle en båt som skal erstatte en båtmodell som har vært en suksess gjennom alle årene siden 2001. Vi skal videreutvikle Viknes, vi skal overraske verden, vi skal imponere verden, og de skal skape en båt som i mange år fremover blir en bestselger i sitt marked. Vi skal lage verdens beste 10-meter båt.